Tidligere har du jobbet både med enkle og doble ulikheter av første grad. Noen ganger kan du løse de direkte, andre ganger så må du bruke et fortegnskjema for å finne løsningen. I tillegg så har du også jobbet med enkle ulikheter av andre eller høyere grad. Da må du faktorisere uttrykket. Kanskje må du gjøre en polynomdivisjon på forhånd, hvis du har x i tredje eller høyere. Og så må du drøfte i fortegnskjemaet for å finne løsningen. I dag skal vi se på doble andregrads ulikheter. Og vi kaller det doble andregrads ulikheter hvis minst ett av uttrykkene mellom ulikhetstegnene er av andre grad. Dette kan vi løse både ved regning og grafisk. Vær oppmerksom på at på eksamen så forventes det at du skal gjøre dette ved regning. Men jeg skal også vise dere grafisk hva det betyr, som kanskje letter noe på forståelsen. Her har vi et eksempel som vi skal se på og regne gjennom. Det er en dobbel andregradsulik, ser vi. Det er andre grad der, og det er andre grad der. Og vi skal nå gjøre det her ved regning. Og da er det alltid en standard fremgangsmåte for hvordan du kan løse det. Og hovedsakene er, del opp ulikheten i to, faktoriser dem hver for seg, ned til første grad, drøft hver for seg i fortegnskjemaet, og løsningen blir da overlappet som er for de to løsningene du fant hver for seg. Der har vi nå den ulikheten vi skal se på, og vi skal starte med det som da er oppskriften. Vi starter med å dele det opp i to. Så da får vi x i andre pluss 2x mindre enn minus x i andre minus 4x. Det er den ene. Og så skriver vi og, som betyr og samtidig. Så får vi den andre. Og da får vi minus x i andre minus 4x mindre eller lik 3. Det neste vi gjør nå, det er å få 0 på høyre side. Vi skal jo drøfte her i et fortegnskjema, så vi flytter over, samler alt på venstre side. Og x i andre flytter over minus, så blir det pluss. Så da får jeg 2x i andre. Så er det pluss 2x der, minus blir pluss 4x, vi får 6x mindre enn 0. Så jeg har nå altså fått 0 på, skriver jeg bare HS, som betyr høyre side. Og så prøver jeg å gjøre det samme med den andre ulikheten. Jeg flytter over pluss 3 og får minus 3. Før vi går videre og faktoriserer nå, så skal vi se litt på den her. Den har veldig mange minustegn, så vi prøver å få bort det minustegnet. Og det gjør vi ved å gange hele med minus 1. Da blir alle de her pluss, men det dere må passe på når dere gjør det, det er at vi må snu ulikhetstegnet. Sånn at når vi ganger med minus 1, så får vi x i andre pluss 4x pluss 3 større eller lik 0. Så nå har begge ulikhetene da skrevet fått 0 på høyre side. Neste punktet på regnemetoden vår, det er å faktorisere. Så begge de to her må vi nå faktorisere. Hvis du ser på den til venstre først, så kan den faktoriseres enkelt ved å sette felles faktor på utsida. 2x ser vi er felles faktor i begge ledder. Så vi får x pluss 3 mindre enn 0. Da har vi kommet så langt at vi nå kan drøfte den. Da kaller vi den for ulikhet 1. Ulikheten her er kanskje litt mer jobb med å faktorisere, men vi gjør det ved hjelp av nullpunktene. Jeg viser ikke det her, men nullpunktene finner dere enten på lommeregneren eller ved hjelp av ABC-formelen. Så de nullpunktene vi får når vi bruker lommeregner, da, det er ene er minus 3,
og det andre er minus 1. Og da har dere lært at da kan vi faktorisere det her som x minus den ene nullpunktet, så da får vi minus minus som blir pluss, så x pluss 3 ganger x minus minus 1 som blir pluss 1. Større eller lik 0. Så da har vi fått faktorisert den også. Og vi kaller den for ulikhet 2. Så nå er vi klar til å drøfte det her i fortegnsskjemaet. Der har vi ulikhet 1 faktorisert, der har vi ulikhet 2. Så det vi skal gjøre nå er at vi skal drøfte i fortegnsskjemaet, og vi skal se på overlappet mellom løsningene. Og vi starter med å faktorisere, eller drøfte 2x. Den er 0 når x er 0. Da er det 0. Verdier til venstre for 0 gjør at den blir negativ, og positiv til høyre. X pluss 3 er 0 når x er minus 3. Negativ for verdier under, og positiv for verdier over. Fortegnet til hele produktet her vil da være minus ganger minus, det er pluss. 1 faktor 0, produktet 0. Minus og pluss gir minus. 1 av faktorene 0, hele 0. Der. Men så må vi jo se på, hva er det vi spør om? Jo, vi spør om, når er den ulikheten mindre enn 0? Altså, når er den negativ? Mindre enn 0, da er vi her, og den skal ikke være lik 0, sånn at vi må sette sånne tegn. Minus 3 og 0 skal ikke være med. Da er vi ferdig med å drøfte ulikhet 1. Så gjør vi det samme med ulikhet 2. Så x pluss 3 igjen da. Den er 0 når x er minus 3. Og negativ, positiv. X pluss 1 er 0 når x er minus 1. Negativ når x er mindre enn minus 1, positiv når den er større enn minus 1. Så produktet av de her blir da minus minus, pluss, 0, negativ, 0, pluss, pluss, pluss. Så ser vi på løsningen av den ulikheten, bare den. Det skal være større eller lik 0, altså positiv eller 0. Så da ser vi at da er vi her. Positiv, men så skal 0 være med, så minus 3 må være med. Og her også er en større eller lik 0. Så den totale løsningen er da overlappet mellom de to løsningene. Så ser vi overlappet her. Det blir jo fra og med minus 1 og opp til 0. Akkurat der gjelder begge to. Og den løsningen, den kan vi skrive som et intervall, som er vanlig å gjøre. Så da skriver vi x element i fra og med minus 1 opp til 0. Så nå har jeg løst den her ved regning. Vi skal se på hva det her betyr grafisk. Jeg har satt opp den samme doble ulikheten. Og y1, det er den første grafen vi skal se på, den er rød. Y2 er en grønn graf, og y3 er en svart graf. Så det vi gjør, at vi skal tegne de tre grafene her, gjør du det på lommeregneren, så legger du det bare inn i graf på y1, y2 og y3. Så da setter vi bare opp dem her. Og løsningen vår, nå må vi tenke grafisk, det betyr når ligger grafen y1 over større enn y2? Og når ligger y1 under, altså mindre enn, eller skjærer, som er lik, y3? Så vi skal se på hvordan det her ser ut på grafen. Her har jeg tegnet de tre grafene. y1 er rød, y2 er grønn, y3 er svart. Og det første vi må gjøre er å finne skjæringspunktene ved å sette y1 lik y2, y3 lik y2. Og da kan jeg tegne på de skjæringspunktene, der har vi et,
ser vi, når x er minus 3. Vi har et skjæringspunkt her, når x er minus 1, og x lik 0. Og vi skal se på, når ligger y1 over y2? Y1 var den røde, y2 er den grønne. Så når ligger den grafen over den andre? Jo, du ser at den røde grafen ligger over den grønne her. Så for å få det ned på x-aksen, så betyr det fra minus 3 opp til 0. Akkurat der ligger den over. Vi skal ikke akkurat ha skjæring med den, så vi kan ikke ha med de punktene her. Det var den. Så skal vi se på, samtidig skal y3 ligge over y1. Y3 er den svarte rette linja. Den skal ligge over y1 samtidig. Så det betyr for det første, vi må holde oss innenfor det området vi allerede har funnet løsninger på. Hvor i det området her ligger y3 over y1? Jo, det ser vi her. Her ligger y3 over eller skjærer, så da må vi ha med oss her. Men vi ser at den skal ikke være med der, fordi samtidig skal y1 være over y2, men ikke skjære. Så løsningen vår blir fra og med minus 1 og opp til 0. Så vi kan godt nå også skrive den, bare for å sette opp den løsningen på nytt igjen da, som vi allerede har skrevet. Så x er da element i, fra og med minus 1, opp til 0. Da har dere sett på hvordan vi kan løse doble andregrads ulikheter. Dere ser, må passe på, dere må dele opp ulikheten i to. Dere må faktorisere til førstegradsuttrykk og drøfte hver av dem for seg i fortegnsskjema og se på overlappet av de to løsningene. Og hvis du har tid, så er det veldig lurt å se på dette grafisk. Bruk lommeregneren og kontroller det der. Takk for oppmerksomheten.